Musikere her. Kjenner du klar om det igjen? Det er det. Og vi har en mest omtale damen i forhold til Helt mer det, jeg sier ikke svaret. Jeg bruker bare mitt vann her. Og svaret, dessverre, jeg var helt med deg å gjøre. Jeg har ikke sånn at jeg kjøper. Så kvinner er ikke godt ut her, det var hun ikke. Kjøpte du lekkere var her. Men dere kan kanskje undre oss hvordan det er til at alle finner dere kåner og fukler til. Det tror jeg at det var lekkere her, forklart. Ja, etter hvert, det er ikke vi kåner ute. Det var en annen. Det där jag. Uppe i Västerjön där vi är. Kanske att det. Kan du bara rätta svaret? Ska vi prova? Kan du få en läsa? Det är en spänning och en skinke från... Du är en mastan färden. Du är nästan färden, du måste börja nu. Nej va? Kan du höra och ta med honom? Där är vi igen, kanske ska vi ha kvar det. Framme. Det är framme. Han sitter, du vet vad vi. Och Sara